and welcome to Radisson BluTube. This is the brand new series from Tromsø where we show you how people can live this far north. And today we're going to one of the most important places in Tromsø, so stay tuned. Now we're at the Tromsø Airport, just a 10-minute drive away from the Radisson Blu Hotel in Tromsø. So let's start with getting an overview of the airports, and what better place to do that than the air traffic control tower. Hvordan ser en typisk arbeidsdag ut for deg? Ja, jeg er jo leder for elektro- og driftsavdelingen her på Tromsø Lufthavn. Så veldig variert, og jeg er så heldig at jeg får jobbe litt ute I felten med alt mulig som rører seg her. Bagasjeanlegg og teknisk infrastruktur som viktig for å få passasjerene av gårde. Hvordan det å drifte en flyplass I Arktis I forhold til andre plasser? Nå har ikke jeg jobbet så veldig mye andre plasser, men jeg ser for meg at det jo det arktiske klimaet som gjør det veldig utfordrende. Med store temperaturforskjeller og masse is og masse sne og polare lavtrykk som kommer veldig overraskende på oss. Hvordan det I forhold til ja, på sommeren? Hvordan det på sommeren? Nei, det mye oppretting etter vinterens herjinge, og så det mye klargjøring til neste vinter da. Hva det artigste med å være på en flyplass I Tromsø og jobbe? Nei, det en allsidig hverdag, og det å se fly komme og gå liksom, det synes jeg like artig og spennende den dag I dag som den dagen jeg begynte for 10-11 år siden. Kan jeg få lov til å kjøre? Ja, klart det! Yes! Ok! Det var skikkelig gøy. Ja. Ja, takk. Så når ble jeg ansatt? Litt trening, så blir det bra. Så bra.